Hei, morgen, god dag, folkens. Dette er Alacho. Velkommen til episode 8 av World in a Jar. Vi forlot, i forrige episode forlot vi denne jaren, som jeg kaller biblioteket. Vi stoppet rett utenfor, omtrent her, og i dag er målet å komme oss inn og utforske der inne. Så da er det egentlig bare å sette i gang. Som dere ser, så står det no block breaking beyond this point. Det vil si, jeg kan ikke ødelegge noen blokker innenfor dette området. Så da, det er tydeligvis en labyrint her. Ok, og der, nei, jeg tulla. Ok, så fordi jeg må bare tenke, for dette er inngangen, her er inngangen. Og jeg skal tydeligvis bort dit, antar jeg. Jeg har bare lyst til å gå bort og se her først. Ok, jeg kan gå her. Og jeg har aldri gått den her før. Jeg har aldri vært inni her før. Det eneste jeg har sett på innsiden av denne er, som dere ser, oi, sikkert skjønte, rett innenfor døra bare. Det er det eneste jeg har sett. Hei, Creeper. Kan ikke du bare sprenge? Hvis du sprenger, så lager du et hull, og så gjør det ting veldig... Ok, greit. Shit, der var det en kompis. Halla, der er den til. Sånn, er det enda en bak her, eller? Ja, der kommer det en der, vet du. Herregud. Yes, da bare... Oi, shit, der var det mange. Oi, jeg skvetter faktisk for real. Ok, skal vi se. Jeg tror jeg vil gå... Nei, jeg vil ikke gå den veien her, jeg vil gå andre veien. Det hadde vært morsomt. Oi! Om jeg hadde klart det her på første forsøk, det hadde vært så... Oi, shit! Så gøy! Hvor er det de spåner fra? Hvor er det de spåner fra, egentlig? Det var skikkelig scary. Ok. Oi, shit, der kommer den. Halla. Og så er det skjelett. Halla! Der er du! Du! Yes, ok. Jeg er nesten ved mål nå. Jeg ser mål. Og det har aldri vært så nærme. Men her var det tydeligvis en... Sort of blindvei. Jeg får ta den veien her, så ser jeg. Ok, der var det i hvert fall en blindgate. Det ser ut som det er noen parkour-greier oppi der. Om det bare er meg. Oi, Jesus! Herregud, jeg er glad jeg har den rustningen jeg har. Hvis ikke så hadde jeg hatt et skikkelig problem. Ok, så la oss gå bortover her da. Jeg har mistet veien allerede, men det går bra. Jeg vet ikke, jeg tror det var her jeg kom fra. Det var her jeg kom fra. Så hvis jeg da kan gå bortover hit i stedet. Nei, det var... Ja, logisk. Da går jeg tilbake da. Da går jeg tilbake, og så tar jeg til venstre. Kommer jeg bare lenger og lenger unna mål da. Det var jo synssykt annoying. Oi, det var den siste. Iron Sword. Ok, det tar jeg med glede. Jeg håper at jeg klarer å komme meg gjennom den her på én episode. Hvis ikke... Så får det bli to. Og hvis det blir enda flere, så får vi bare se hva... Oi! Minizombie! Halla, ja, de synes jeg egentlig er de verste, minizombiene. Fordi de er så utrolig vanskelig å treffe. Det er så pain. Det er så utrolig pain. Oi, shit. Sånn. Ok, der ja! Yes! Stuck here. Have a hint. Ok. Jesus. Var det liksom... Bare... Åja, ok. For jeg skal følge... Jeg må se. Ok, så jeg må... Der. Ser det som... Hvis jeg ser den veien der, så går der. Men jeg ser på nå. Så ser det ut som om jeg kan komme meg gjennom der. Hvordan kan jeg gå dit? Der er en creeper. Hei, creeper. Så hvis jeg... Ok, den veien jeg kommer fra er den. Og... Sånn. Må jeg gå. Nei, jeg kødda. Må gå tilbake. Jeg må egentlig... Hvordan er det når man kommer seg bort hit? Fordi, ok, hvis vi følger veien der borte, så går den sånn. Og så går den videre bortover sånn. Bort til der hvor skjelettet er nå. Og så... kommer vi ut der, omtrent. Og så... tilbake, for der var det en hindring. Jeg har egentlig bare lyst til å prøve, og så bare se om jeg får det på måfå. Det var utrolig mange monster her. Jesus. Ok. Der, og der. Sånn,
Og så sånn. Jeg må bare hile litt. Oi, Jesus! Spreng. Yes! Jesus. No block break pressing beyond this point. Men jeg må jo... Hva skulle du si? Jeg må jo kunne... Fordi i teorien nå så kommer jo ikke jeg fram. Ja, vet du hva? Hvis jeg skal fullføre det her, folkens, så er jeg nødt til å gjøre sånn. Det beklager jeg. Men jeg skal prøve å fullføre det her. Mest mulig. Creeper! Bort med deg. Sånn, du. Ok. Jeg må komme meg bortover her. Og så... Det var den kista. Så jeg må komme meg bortover her. Jeg aner ikke hvor jeg skal, jeg har ikke peiling. Her er hullet, i hvert fall. God. Hadde jeg bare landet opp her, så hadde jeg ikke hatt noe problem. Dere kommer til å bli skikkelig sur på meg, for at jeg er så dårlig til det der. Men, ok, sånn. Så jeg må for så vidt egentlig prøve å komme meg helt tilbake. Til mål, nei, til start. Og da må jeg... Der er hullene. Så hvis jeg bare tar den veien der... Ok, så tar den veien her. Den veien der. Så det jeg gjør er at jeg går ned til hullet. Og så til venstre. Det er fint å ha et hull der, for da har jeg et målpunkt. Så da går jeg her. Skal det være, tror jeg. Og så ikke der. Her. Vet du, dette er bra. Dette er bra. Nå tror jeg har det. Kanskje. Her er start i hvert fall. Tror jeg. Det blir i hvert fall lysere. Her er start. Ok. Spise. Oi! Halla! Du er slem. Nå dør du. Ok. Så da prøver jeg andre vei. Nå har jeg vært på den siden, så nå tar jeg denne siden. Og det jeg, ifølge det jeg husker da, av det der ovenifra, er jo bare det at jeg skal komme meg så langt bort til høyre her som mulig. Ikke så langt i hvert fall, for der er inngangen til mål, holdt jeg på å si. Så vi prøver her. Og hit! Hei. Nå må dere dø. Nå må dere bare dø. Det er bare så enkelt og greit at dere bare må dø. Ok. La oss komme oss videre. La oss prøve veien bort her. Hei, Creeper. Hei. Dø. Så det var i hvert fall ikke her. Det er helt klart. Oi. Du tuller. Er jeg støkk? Ja, ok. Jeg må opp. Damn. Creeper. Jeez. Dø. Nedi. Sånn. Men, ok. Det skal ikke være mulig, vet du, å gomme seg i gårde. Det er jo ikke mulig. Jeg må jo ta den her. Jeg må jo, hvis jeg skal forbi folken, så må jeg gjøre det her. Hvis jeg skal komme meg gjennom, så må jeg gjøre det på den måten her. Hei! Hei, zombie! Dø! Tar jeg til venstre her. Prøver det. Og nå begynner jeg å nærme meg igjen. Håndvis. Shit, ass. Nå tror jeg er litt for langt til venstre. Jeg må hit. Jeg prøver å huske hvordan det er i for... Ja, yes! Congrats, you made it! Og da kommer det en skelett, og er det... Åh, så digg at jeg klarte det. Now, time for parkour. Congrats, you made it. Now, time for parkour. Your objective. Get to the obsidian. Hvor er det obsidian? Ok, jeg må bare... Sånn, hvor er det obsidian? Hallo? Get to the obsidian, er det obsidian? Det er obsidian, fader Ulland. Ok. Jeg har i hvert fall lært litt om hva det er, og... Jeg føler meg litt som en zombie. Skal vi se. No block placing beyond this point. Jeg kan ikke hoppe der. Det går ikke. Nei, det går ikke. Jesus. Men hvordan skal jeg gjøre det da? Fordi det er jo ikke mulig å komme seg... Håper å si over her, uten å plassere en blokk av noe slag. Jeg har jo ikke noen blokker å plassere. Get to the obsidian, men det er jo ikke noen måte... Er det noe jeg ikke ser? Er det noe jeg går glipp av? Er det noe jeg ikke får med meg? Er det noe jeg bare ikke tenker over?
Jeg tror ikke det, altså. Det er veldig rart, det her. Akkurat det her var veldig, veldig rart. Ok, jeg må bare... Det jeg gjør, bare for... det jeg ikke gjør, mener jeg. Nei! Ok, greit. Det jeg ikke gjør... Døvått. Bort her og se bare. Se hva som skjer. Se om det foregår noe her borte. Der er den der hemmelige gangen i hvert fall. Jeg skal opp dit. Jeg må da. Men det er jo ikke noen blokker som tilsier at jeg kan komme meg dit. Det må jo være noe som mangler i det kartet her. Det må jo være... Det mest logiske her er at det er et eller annet som mangler. At det er noen blokker eller noe preg av et eller annet som han har glemt. Eller noe sånn. Så jeg bare løper langs siden og ser. Her har det vært en creeper. Der er det en creeper. Der er det en til, og enda en. Bort her. Da spiser jeg litt igjen. Nei, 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 nei. Nå har jeg snart ingen mer cookies. Oh my god. Sånn. Ok. Fordi... Hør ikke, jeg skal bare ha meg litt å drikke. Jeg vil se. Det må jo være et eller annet her som han har, som ikke er i det versjonen her av Minecraft. En blokk som mangler, eller noe sånn. Kan jeg, tror jeg. Det virker jo i hvert fall logisk. Now time for parkour. Det er det eneste som står. Congrats, you made it. Get to the obsidian. Skal man... ok, så langt er greit. Så langt er fint. Det er ikke noe jeg ikke ser. Er jeg blind? Hallo? Ok, vent da. Jeg må jo prøve i hvert fall da. Nå kommer jeg opp dit. Det går jo ikke. Det er jo ikke mulig. Det er go. Det er jo ikke mulig. Give Alacho stone 64. Oh my god. Kødder du med meg? Help. Hallo? Help. Ok, jeg har en... Jeg har i hvert fall OP, fant jeg ut. Au. Er det ikke noe give-kommando? Give. Give. Alacho. Stone. 64. Der. Ok. Dere må jo være helt enige med meg at det her ikke går. Fordi det er jo... Ok, jeg skal prøve en gang til, og hvis ikke det går nå, så... Jeg må bare se om det kan være noe jeg går glipp av. Om det er noe jeg ikke ser, om det er ikke noe jeg får med meg eller noe. Skal vi se. Jeg plasserer den der. Og så plasserer jeg den der. Bare så jeg kan se herfra. Hva søren skal man gjøre her? Vet du hva? Det her går jo ikke. Det her er jo ikke... Det er jo ikke logisk. Det her er ikke logisk for meg. Dette klarer ikke jeg. Ok. Ja, da. Nei. Da får det bare bli sånn. Jeg skal finne ut av dette, og så må jeg bare beklage at det er blitt sånn her. Men det må være et eller annet som mangler der, fordi det går ikke an å komme seg derfra og dit uten blokker. By en eller annen rar grunn. Så det jeg gjør er at jeg tar... Ok. Der er det i hvert fall mye shit oppi der. Så det er bare jeg skal sikte inn på midten. Der er midten. Og så vil jeg bare prøve å håpe og bare beklage det, folkens. Jeg beklager veldig at det ble sånn. Men hvordan skal jeg ellers gjøre det? Hvis dere skjønner selv hvordan man gjør det her, så får dere bare si ifra. Skrike ut og si dø! Og så får jeg heller bare gå tilbake og i neste episode. Så bare se, I guess. Og lære. Hei! Hei! Hei. Åh, det regner. Toggle. Downfall. Sånn. Slutter å regne. Det braker. Hei, klipp. Ok. La oss komme oss opp. Åh, creeper. Bang. Og så er det heller ingenting her oppe. Er det noe over her da? Kanskje. Clay. Clay, clay, clay. Jeg må bare fjerne clayen. Prøv å se om det er noe der oppe. Mer blokking. Opp, opp. Og så er det sikkert ingenting annet enn clay. Men det logiske med clay er jo det at man kan bruke det til å lage en blokk. Fordi
Det jeg må innrømme meg at det veldig, veldig, veldig rart hvis du ikke kan... Jeg gjør sånn her, jeg. Sånn. Hvis det ikke er noe oppi her nå, da blir jeg veldig, veldig skuffet, kjenner jeg. Det er ingenting her. Jeg må bare fjerne alle sammen og bare se. Det er ingenting her. Oh my god, hva var poenget da? Hva var poenget da hvis det ikke var noe her? Det er ikke noe i bøkene heller. Oh my god, så annoying. Det er jo ingenting her. Oh my god. Skal det liksom bare ha ha ha, det burde vært et skilt her eller noe da, som tilsa at du tapte eller noe. Au. Det ville i hvert fall vært logisk. Men nå er jeg i hvert fall ute av den da, så det er jo greit nok. Ok, jeg må bare... Ingenting. Ja vel, ok, greit. Ja, nei folkens, jeg beklager virkelig det. Lik gjerne videoen hvis du likte det du så. Abonner også på kanalen hvis du ikke har gjort det. Og sleng ut en kommentar hvis du vet hva som er galt med den jaren her. Sleng gjerne ut en kommentar hvis du likte det du så også. Uansett egentlig, jeg elsker kommentarer. Jeg leser alltid kommentarer. Husk folkens at dere kan kjøpe t-skjorter. Jeg har begynt å selge t-skjorter. alarcho.spreadshirt.no. Og så er det bare å springe og kjøpe. De finnes i alle farger og fasonger. Og så snakkes vi i neste episode av World in a Jar. Ha det bra! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh, så herlig! Sykt! Oh. Ah, ok, greit. Nå har vi fått unna et par av dem. Jesus Christ. Vet du hva? Jeg tror vi tar en siden pause. Så vi i hvert fall...